Hei sånn, YouTube. Dette her er Barfar, som dere alle vet. Jeg er tilbake med en ny vlogg, ala-ish, ting-tong. Men, to ting jeg vil snakke om. For det første, jeg vil beklage at jeg ikke har kommet gjennom City. Det er rett og slett fordi det er ferie. Så folk er ikke hjemme. Jeg tror noen av folk har vært på TG. Så, ja. Og andre ting jeg vil gjøre er å si at jeg skal ha en giveaway, som 50 sep video, og det er giveaway på en måneders premium på The Hive. Så hvis dere vil ha det, så må dere like. Og dere må skrive i kommentarfeltet under at dere, jeg vil ha i ett år. Ikke noe annet. Jeg vil ha i små bokstav, eller i stor bokstav, det samme. Jeg vil ha. Det er eneste dere skal skrive. Og da er det med trekningen som jeg skal trekke om. To uker. Om to uker så trekker jeg. Så ja, så er det håret mitt, men dritig. Så om to uker skal jeg ta trekke den, så dere må huske da å like, skrive jeg vil ha. Så må dere huske å like denne videoen her, ja. Om dere vil ha flere giveaways senere i tid, og dere må også subscribe på kanalen min. Jeg kommer til å gå inn på kanalen deres for å sjekke om dere har liket. Men det subscribe-greiene er ikke så viktig, men dere må ha liket. Og subscribe helst. Jeg kommer kanskje til å sjekke dem. Noen om de har gjort det, og dere må skrive ja. Jeg kommer til å sjekke om dere har liket på kanalen deres når jeg tar og trekker giveaway. Så ja. Til dere så på. Digger dere alle, og så ses vi snart igjen i videoen. Ha det bra!